Om det er noe som har blitt mye verre med årene, så er det kroppspress. Noe jeg virkelig savner oppi denne kampen mot kroppspresset, så er det tiltak. For hva om vi heller snakker om tiltak som kan bli gjort? Hva kan jeg gjøre uten å fortelle dere at det er kjipt? For akkurat det er veldig enkelt for meg å si. Hver dag så vil den gjennomsnittlige ungdommen oppleve å få inntil 5000 forskjellige reklameinntrykk. Senest denne våren så kom Bik Bok med denne reklameplakaten. Jeg må være helt ærlig med dere og si at når jeg går forbi en sånn reklameplakat, så tenker jeg, hvorfor ser ikke jeg sånn ut? Og akkurat det spørsmålet så er det faktisk et ganske enkelt svar på. For det går ikke an å se sånn ut. For de kroppene, de er retusjert. Den reklamen er retusjert. Bortimot all reklame som vi ser hver eneste dag er retusjert. Uten at vi vet det. Fordi det ikke er merket. Hva om det ble slik at det var pålagt å merke reklamen sin at den var retusjert? Slik som det for eksempel er pålagt å merke røykpakker med at det er farlig å røyke. Og jeg vil bare tørre å påstå at det er vel sikkert ikke særlig ettertraktet å ha den type merking på sin reklame. Og hva kan det resultere i? Kanskje reklamebransjen tenker, vi er ikke så keen på å ha den type merking på vår reklame, så hva skal vi gjøre for å få den vekk da? Og ja, kanskje vi må slutte å retusjere bildene. Denne verden er så sjuk, den. Og til og med Beyoncé blir retusjert. Et annet tiltak er at jeg kan ramse opp kvinner i fleng, som er fantastiske forbilder, som for eksempel Kristin, Ulrikke, Linnea Myhre. Men hvor er alle mennene oppi dette her? For det er ikke bare jenter som blir påvirket av kroppspress. For gutter også blir påvirket av dette kroppshysteriet. Men de fleste av de velger å tie om det. Hvorfor er det ikke flere menn på banen som stiller opp som gode forbilder? Jeg sier ikke at gutter ikke kan se opp til jenter. Men nå er det sånn at de aller fleste gutter vil se opp til gutter, og jenter vil se opp til jenter. Og da trenger vi flere menn med sunne verdier. Et annet tiltak som jeg ofte hører er at vi må få inn modeller i forskjellige størrelser. Og akkurat det er jeg så for menn. Hver gang jeg har sett at det er en coverjente som er større enn det den gjennomsnittlige coverjenten er, så kommer det kommentarer som «Se hvor tøff hun er, du, som tør å vise kroppen sin på forsiden av et magasin. Plus size er inn. Hun kan også være på et magasincover, selv om hun er større enn de andre. Jeg har aldri opplevd at et magasin som har hatt den type coverjenten, ikke har fått sånn oppmerksomhet. Om motebransjen, mediebransjen og reklamebransjen har noe som helst ambisjoner om å normalisere kropp, så er plus size et begrep som kan få lov til å dø. For det er det man kaller de modellene. Plus size. Du er ikke plus size. Du er. Og det er faen meg godt nok.